Unionsoppløsning og selvstendighet. Hvorfor og hvordan har det seg slik at Norge i løpet av en kort periode fra 1814 til 1905 hoppet frem og tilbake mellom å være i union og være en selvstendig stat? Fra union med Danmark til selvstendig stat med dansk prins Christian Frederik, til union med Sverige, til nasjonalt selvstendig stat med kong Håkon den 7. Hva skjedde egentlig innimellom her? I denne presentasjonen skal jeg ta for meg Norges unions- og selvstendighetshistorie knyttet til årstallet 1814 og 1905. Gjennom å studere den politiske og samfunnsmessige utviklingen i perioden, skal jeg gjøre rede for viktigheten av disse årstallene, og i hvor stor grad Norge blir mer demokratisk i denne perioden. Til slutt skal jeg ta for meg hvor stor påvirkningskraft Norge hadde over egen skjebne i 1905 i forhold til 1814. Problemstillingene som er lagt til grunnlag for presentasjonen er som følgende. I hvor stor grad blir landet mer demokratisk mellom 1814 og 1905? Er det indre eller ytre årsaker som er den viktigste for utfallet av 1814? Og har Norge større eller mindre påvirkningskraft over egen skjebne i 1905 enn i 1814? Hvorfor er dette tilfellet? La oss først se på Norge i 1814. Den 16. mai 1814 ble punktene i den nye norske grunnloven lest opp, og dagen etter ble Christian Frederik enstemmig valgt til Norges konge. Kongen og regjeringen de styrte i samsvar med Norges lover som den utøvende makt. En folkevalgt nasjonalforsamling fungerte som den lovgivende makt, og den dømmende makt ble lagt til domstolet. Disse sentrale organene er definitivt noe vi forbinder med en selvstendig stat. Det norske folk de valgte danske Christian Frederik som konge, og de valgte å være i union med Danmark. Men i Mossekonvensjonen den 14. august ble det slått fast at Norge skulle gå inn i en union med Sverige, hvor konge og utenrikspolitikk skulle være felles. Med enkelt forandringer så ble grunnloven av 17. mai til novembergrunnloven 4. november, og Norges 5 måneder lange selvstendighet med Christian Frederik som konge var over. Unionspartiet med Wedel Jarlsberg var fornøyd med denne utviklingen, men selvstendighet-slash-prinse-slash-danskepartiet med Falsen og Georg Sverdrup var ikke fornøyd. Nå skal jeg se litt på hvorfor Norge var slik det var i 1814, og hvilke årsaker vi finner til dette. La oss begynne med de bakenforliggende årsakene. For det første, hvor kommer denne ideen om et demokratisk Norge? Om selvstendighet? Vi befinner oss i et land som har vært i union med Danmark i nesten 400 år. Norge har siden 1380 vært knyttet til Danmark, en del av den dansk-norske helstat, og egentlig bare fremstått som et ekstra fylke, hvor all makt har ligget hos den dansk-norske kongen i København. Vi må bevege oss tilbake til den internasjonale situasjonen på 1700-tallet. Det oppstår en ny vitenskapelig utvikling og en ny filosofering rundt statssystem og menneskerettigheter. Det foregår en rekke politiske omveltninger i Vesten, hvor disse idealene er med på å forme samfunnet. Og da snakker vi hovedsakelig om Nord-Amerikas uavhengighetserklæring i 1776 og den franske revolusjonen i 1789. Dette er ikke noe som foregår i Norge. Dette er ytre, bakenforliggende årsaker som påvirker nordmenns syn på sin egen situasjon. Napoleonskrigene, som en langsiktig konsekvens av den franske revolusjonen, ble utkjempet fra 1800 til 1815, under en av de mest konfliktfylte periodene i Europas historie. De skandinaviske statene de klarte lenge å holde seg nøytrale i Napoleonskrigene, men Danmark-Norge de ble etter hvert satt i press mellom Frankrike og Storbritannia. Og her begynner det å bli spennende. For i 1806 forsøkte Napoleon å beseire Storbritannia gjennom fastlandsblokaden. Britene de fryktet nemlig at den dansk-norske flåten, som var den femte største i Europa, skulle falle i hendene på de franske styrkene. For da ville jo plutselig Napoleon ha en stor fordel overfor sjømakten Storbritannia. Britene de stilte derfor et ultimatum. Allier dere med Storbritannia eller utlever flåten! Noe de selvfølgelig ikke sjanse til dette. En utløsende årsak til flåteranet i 1807, som igjen var en utløsende årsak til at Danmark-Norge inngikk en allianse med Napoleon, som igjen var en utløsende årsak til blokaden britene innførte. Blokaden den påførte Norge katastrofale tap i handel, sjøfart, sviktende korntilførsler og fattige folk rammet av hungersnød. Disse begivenhetene var avgjørende for oppløsningen av den dansk-norske helstaten, slik at eneveldet i Norge ble avløst av et konstitusjonelt styre i 1814. For da Napoleon tapte krigen,
ble Norge utlevert til Sverige som en belønning for samarbeidet. En kortsiktig konsekvens for Norges del. Den svenske kongen Karl Johan var i utgangspunktet mest opptatt av Finland, men da Sverige tappte Finland til Russland, en ytre årsak, endret den svenske kongens motivet seg. I Kiel-traktaten fastslår stormaktene at Danmark må avstå fra Norge, som skal komme under Sveriges eie. I Kiel-traktaten så står det altså at Norge viljeløst skal bli gitt til den svenske kongen som hans personlige eiendel. Men Norge fikk faktisk bestå som en selvstendig stat i unionen med Sverige, og inngå i en personalunion. Karl Johan, han kunne nok vært kvassere i behandlingene i Moss, men hadde som motiv å bli populær blant det norske folk. For blant det norske folk spirer det nasjonalisme, og i København hadde lenge vært norske stramninger med det norske selskap, som en biårsak til at Norge ønsker å være selvstendig. En biårsak på lik linje med at den første norske historieboken ble utgitt ikke lenge før. Nasjonalismen er en indre og bakenforliggende årsak til det norske folks splittede meninger om unionen med Sverige. Når vi snakker om tanken om et fritt og selvstendig Norge, har vi en viktig motivforklaring vi må ta med. Den danske prinsen Christian Frederik. Ved å mobilisere det norske folk ville Christian selv først blitt konge i et selvstendig Norge, for så å senere overta den danske tronen med sin arverett. Dermed ville de to landene enda en gang kunne forenes under én konge. Med dette som mål så samtykket Christian til at eneveldet skulle avskaffes, og landet fikk en konstitusjonell styreform. En bakenforliggende årsak til denne ordningen er som sagt prinsippet om folkesuverenitet og maktfordeling fra opplysningssiden. Norges første frie grunnlov ble utarbeidet av Riksforsamlingen på Eidsvoll i 1814, og var en av de mest liberale for denne tidsperioden. Som snill og grei overtaker godtok Karl Johan Eidsvoll-grunnloven på vegne av Karl den 13., en viktig motivforklaring. Mossekonvensjonen 14. august ble et faktum, og Norge hadde liten påvirkningskraft. Det norske folk de hadde splittede meninger om unionen med Sverige. Ytre årsaker av dette var stormaktene sine bestemmelser i Kiel-traktaten, mens indre årsaker kan være den manglende infrastrukturen i Norge. Etter blokaden med Storbritannia så hadde Norge lidd store tap, både økonomisk i forhold til handel, og for menneskene i forhold til hungersnød og misnøye med de danske styremaktene. Samtidig som danskene ikke tok vare på Norges interesser, hadde ikke Norge sterk nok økonomi, tette nok handelsforbindelser eller en sterk militærmakt til å overleve som en selvstendig stat. La oss derfor hoppe frem til 1905. Den 7. juni 1905 bestemte Stortinget i Norge å oppløse unionen med Sverige. Dette var noe den svenske kongen gjerne ikke var så fornøyd med, men Sverige godtok unionsoppløsningen. Oppløsningen var ikke akkurat noe som skjedde over natten, og nå skal jeg se på bakgrunnen til at Norge plutselig hadde mulighet og makt til å bli en nasjonal, selvstendig nasjon. Hva skjedde egentlig etter 1814? Vi er i union med Sverige, vi har beholdt grunnloven, vi har flere sentrale organer med nasjonalforsamling, regjering, rettssystem, nasjonalbank og egen hær og marine. Embedsmennene de spilte en viktig rolle i 1814, godt støttet av både de næringsdrivende borgerskapet i byene og bøndene, og frem til 1870 hadde vi en embedsmannsstat. Grunnlovskonservatismen til embedsmennene og Karl Johan sitt ønske om å være populær i Norge gjorde at grunnlovens viktige verdier for nordmenn fikk forbli. Dette er en indre årsak til den nasjonalfølelsen som vokste enda sterkere frem blant nordmennene. Grunnloven var også en utløsende årsak til at mange nordmenn fikk mulighet til å få politisk innflytelse, med tanke på blant annet stemmeretten. Valginteressen ble stor, og politisk bevisste bønder drev politisk agitasjon. Og andel bønder på Stortinget var allerede i 1833 høyere enn antall embedsmenn. Grunnlovens bestemmelser giver årsak til en gryende forandring i samfunnet. En langsiktig konsekvens av grunnloven er at bøndene organiserer seg. I 1860-årene så tok en av lederne for bondeopposisjonen på Stortinget, Søren Jåbekk, initiativ til å stifte bondevennforeningene, som kjempet for å styrke bøndenes sak. Bøndene de organiserte seg også på andre måter, og på landsbygden oppstod det motkulturer som sto i opposisjon til embedsmanns- og bykulturen. Motkulturene de tok form som organiserte bevegelser med tilhørende foreninger, og folk ble vant til å ta ordet i forsamlinger og knyttet kontakter med meningsfeller.
en stor utvikling fra å bare vise interesse for saker som hadde med slekt, grend og hjembygd å gjøre. Eksempler på slike motkulturer er lekmannsbevegelsen, avholdsbevegelsen og målbevegelsen. En konsekvens av disse motkulturene, det var at bøndene ble mer selvbevisste og mindre villige til å følge embetsmennene. På grunn av statens utbygging av kommunikasjonsmidlet, så ble også lokalsamfunn og stat knyttet nærmere hverandre. Og bøndene, de så nå at det staten foretok seg, det angikk jo også deres lokalsamfunn. En bakenforliggende årsak til at bøndene ville være med å avgjøre statens politikk. En annen bakenforliggende årsak, det er den utvidede skolegangen. Og skoleloven fra 1860 som førte til at første skolehus ble bygd i distriktene. En kortsiktig konsekvens av lesingen for at bøndene utviklet sine kunnskaper og horisont og kunne enklere opponere mot de universitetsutdannede embetsmennene. I 1870-årene ble kampen om parlamentarismen ført som en strid om den såkalte statsrådssaken. Opposisjonen på Stortinget, de ønsket å gi regjeringens statsråder adgang til Stortinget for å få større innflytelse på regjeringen. Men kongen har nedla veto mot vedtaket gang på gang. Regjeringstilhengerne og flertallet på Stortinget, de var uenige om kongen egentlig hadde rett til å nedlegge et grunnlovsveto. Og saken den ble lagt frem for folket i 1882. Valgdeltagelsen ble stor på grunn av en voldsom mobilisering. Og etter valget ble regjeringen stilt for riksrett. I 1884 falt avgjørelsen, og statsrådene ble fradømt sine stillinger og ilagt store bøter. En kortsiktig konsekvens av denne avgjørelsen var altså embetsmannsstatens fall. Og en konsekvens av embetsmannsstatens fall var innførelsen av parlamentarismen, som da blant annet innebærer at Stortinget avgjør hvilke partier som skal sitte i regjering. Norges første parlamentariske regjering ble utnevnt av kongen i juni 1884. En regjering utgått av flertallet i Stortinget, og med Stortingets tillit. En viktig motivforklaring vi må ha med for innførelsen av parlamentarismen, det er Johan Sverdrup. Han var den mest markante politikeren på venstresiden i norsk politikk, og var reformbevegelsen ubestrifte høvding i årene frem mot 1884. Han var Norges første statsminister for den første parlamentariske regjering, og var en viktig person i forhold til demokratiseringsprosessen. Om hans motiv var styrt av et sterkt ideologisk motiv, eller ærgjerrighet og maktlyst, det er historikerne uenige om. Men da blant annet i statsrådssaken, så var det Sverdrup som fikk befolkningen til å motarbeide kongens vetorett i forhold til endringer i grunnloven. Han ble sett på som en svært viktig person, på tross av hvilke partier han egentlig hadde. Frem til rundt 1890 så hadde nordmennene nøyd seg med å motarbeide forsøk på å utvide unionen med Sverige. Venstre, som offisielt var blitt stiftet i 1884, radikaliserte sin politikk og gikk inn for alminnelig stemmerett. En konsekvens av dette var at partiet fikk gjennomført stemmerett for menn ved stortingsvalg i 1898. Og kvinnes stemmerett den fulgte etter i etapper frem til 1913. Venstre de klarte også å få vedtatt enkelte økonomiske og sosiale reformer, blant annet trygdelovgivning. Det var også Venstre som hadde som mål å vinne igjennom et eget norsk utenriksstyre med norsk utenriksminister. Svenskene og unionsvennlige Høyre de var sterkt imot dette. Og Venstre de fremmet derfor en mindre sak, konsulatsaken, uten å gi opp kravet om egen utenriksminister. Konsulatsaken den gikk ut på at Norge måtte få egne konsuler som kunne ta seg av norske handels- og skipsfartsinteresser i utlandet. Venstre de led et kraftig nederlag i 1895 angående denne saken, grunnet svensk militært press. Dette var en årsak til at partiet gikk inn for en kraftig opprustning av landet. Tidligere, da statsrådssaken var på vei mot en avgjørelse, da fryktet stortingsflertallet at offiserene ikke ville være lojale, men følge kongen. Dette, på den tiden, var en årsak til at det ble organisert frivillig skytterlag på landsbygden som en motvekt mot den offiserledede hæren. Nå, på grunn av konsulatsaken, ble det kjøpt inn nye panserskip og bygget festninger langs grensen mot Sverige. Altså ble konsulatsaken en årsak til det voksende norske militæret og en voksende misnøye mot unionen. For i 1905 var konsulatsaken fortsatt uløst. Som konsekvens av dette ble Nasjonal Samlingsregjering under Christian Michelsen dannet i mars i 1905.
Kongen han nedla veto mot egne konsuler i mai 1905, og en kortsiktig konsekvens av dette var at et enstemmig storting oppløste unionen den 7. juni. En folkeavstemning ble avholdt der 350 000 menn svarte ja til oppløsningen. En kortsiktig konsekvens av nordmennes avgjørelser var svenskenes krav om forhandlinger, som fant sted i Karlstad i september. En langsiktig konsekvens av opprustningen av landet etter 1895 var at begge landene stilte med troppstyrker for å sette militær makt bak kravene sine. Dette ble derimot ikke nødvendig da landet fattet enighet allerede den 26. oktober 1905, og Sverige godtok unionsoppløsningen. Yay! Vi kan dermed si at unionsoppløsningen er konsekvens av konsulatsaken. Eller at konsulatsaken var et påskudd til unionsoppløsningen. Alt dette sånn. Viktig motivforklaring her, Christian Michelsen, som spilte en viktig rolle i forhold til unionsoppløsningen. Han ble av mange oppfattet som konservativ, men meldte seg likevel inn i Venstre i 1884, da Johan Sverdrup dannet sin regjering. Han var medlem av konsulatkomiteen av 1891, og her har vi gjerne et av Michelsens motiver. For han var nemlig en av Norges største skipsredere, og blant pionerene i norsk tankskipsfart. Det er klart at han var opptatt av Norges handels- og utenrikspolitikk. Den svenske kong Oscar den andre nektet å sanksjonere i forhold til konsulatsaken. En utløsende årsak til at regjeringen leverte inn sin avskjedssøknad. Og en utløsende årsak til at Michelsen formet en dristig og realistisk løsning på unionsproblemet. Med utgangspunkt i kongens begrunnelse for ikke å akseptere avskjedssøknadene, utformet han en treledet slutningsrekke med unionsoppløsning som en tilsynelatende, klar, logisk og politisk konsekvens. Kongen han hadde nemlig erklært seg ute av stand til å skaffe landet en ny regjering, og da det var kongens fremste plikt å skaffe landet en konstitusjonell regjering, hadde den norske kongemakten opphørt å fungere, og de unionelle båndene mellom Norge og Sverige var brutt. I tillegg gikk regjeringen Michelsen med hele sin prestisje inn for monarkiet, og Stortinget valgte enstemmig danske prins Karl til konge. Det moderne konstitusjonelle monarki ble etablert, og kongen opptrådde nå bare som et samlende nasjonalt symbol. Samtidig som vi har en utvikling av disse nye begivenhetene, så må vi huske på at nasjonsbyggingen fortsatt faller ved. Videre fra 1800-tallet så drev nordmennene en bevisst kulturell nasjonsbygging, hvor de ønsket å skape en nasjonal kultur som skulle gi innbyggerne en følelse av norsk egenart. Nasjonalromantikken fikk sitt gjennombrudd i Norge i 1840-årene, og embedsstanden og borgerskapet de fattet interesse for den norske bonden og bygdekulturen. Dette kan ha vært en bakgrunnforliggende årsak til at bøndene kom mer til makten. Nasjonalismen den virket splittende på unionen, særlig i sin fulle blomstring omkring 1890-årene. Ja, nå har vi sett på hvilken samfunnsutvikling som har funnet sted i Norge. Så da er det på tide å ta for oss disse problemstillingene. La oss begynne med utfallet av 1814. Utfallet av 1814 det er preget av både indre og ytre årsaker. Men utifra de historiske begivenhetene vi har sett på, så mener jeg at de ytre årsakene dominerer. Norge de hadde liten påvirkningskraft på stormaktene sine bestemmelser i Kiel-traktaten, og hadde ikke en indre infrastruktur med militærmakt til å gjøre opprør mot stormaktene. Norge de var egentlig bare en brikke i deres spill, hvor Sverige skulle belønnes for deres innsats i Napoleonkrigen. Det faktum at Norge manglet økonomiske og militære ressurser til å overleve som en selvstendig stat, gjorde at denne utviklingen og unionen med Sverige kanskje ikke var verdens undergang likevel på dette tidspunktet. Men det var ikke Norge selv som hadde påvirkningskraft til å bestemme dette utfallet. Likevel så må vi ha i tankene at selv om de ytre kreftene overgår de indre, så er de indre fortsatt med på å forme utfallet. Så, ble Norge mer demokratisk? Det er flere ledd som er svært viktige i demokratiseringsprosessen. Økt makt til Stortinget, innføring av parlamentarisme, opprettelsen av politiske partier og allmenn stemmerett for kvinner og menn. Selve organiseringen i seg selv, særlig da med bønder som organiserer seg, er et viktig punkt. For demokrati, det betyr folkestyre. Og nå blir det en større del av folket som er med på å stemme og bestemme.
Dette folkestyret, det har fortsatt sine begrensninger, men ifølge grunnloven så har mange flere norske borgere stemmerett og mulighet til å bli valgt inn i Stortinget. Formannskapsloven av 1836 er et viktig punkt som fremmet lokalt selvstyre, og som førte til at alle landkommuner og byer skulle ha en egen ordfører og et eget representantskap. Det var ikke en voldsom interesse for dette den gang, men det lå et grunnlag for et system som ble viktig for demokratiet på lengre sikt. Årstallet 1884 er her også svært viktig, for da faller embetsmannsstanden og parlamentarismen blir innført. Dette er et veldig tydelig skille på hvem som styrer og hvem som bestemmer hvem som skal få styre. 1884 er en utvidelse av demokratiet. Den makten embetsmannsstaten hadde ble overført på den folkevalgte nasjonalforsamlingen. Partier som Venstre og Høyre og organisasjoner som LO blir stiftet som en følge av at parlamentarismen blir innført som et hovedprinsipp. Og dette er jo da begynnelsen på det moderne partisystemet som Norge har den dag i dag. Altså blir partisystemet en langsiktig konsekvens av parlamentarismen. Allerede kort tid etter stiftelsen av for eksempel Venstre, kjempet Venstre for stemmerett og økonomiske og sosiale reformer. Dette er noe som finner sted i 1898 og 1913, og peker mot en mer demokratisk utvikling. Det blir en ny arbeidsdag med fokus på det nasjonale, sosiale og økonomiske spørsmål, der flere får ta del i disse spørsmålene. Selve parlamentarismen den trer jo da egentlig ikke i kraft før etter unionsoppløsningen i 1905, ettersom unionskongen han må jo da ta hensyn til både det norske stortinget og den svenske riksdagen. Men allerede fra 1869 så ble det faktisk innført årlige storting, noe som kan ses på som forløperen til et mer utviklet og et kommende parlamentarisk styresett. Svaret på spørsmålet er altså ja. Norge blir mer demokratisk. I hvor stor grad Norge blir mer demokratisk, det er vanskelig å si. For det er fortsatt en lang vei å gå før vi kommer dit vi er i dag. Men det var helt klart en god begynnelse og en relativt stor forskjell på årstallet i forhold til hvem demokratiet består av. I 1814 satt 112 representanter fra Riksforsamlingen og bestemte gjennom flertall at Norge skulle bli et selvstendig kongerike. Mens i 1905 ble det holdt en folkestemning der 350.000 menn gjennom stemmerett og 245.000 kvinner gjennom en underskriftskampanje støtter den avgjørelsen Stortinget enstemmig har tatt om unionsoppløsning. Og til slutt, hvor stor påvirkningskraft hadde Norge over egen skjebne i 1905 i forhold til 1814? Begge gangene valgte Norge å være selvstendig, men denne avgjørelsen kom bare gjennom i 1905. Noe som indikerer at Norge definitivt har fått større påvirkningskraft. Som vi har sett, var det hovedsakelig de ytre årsakene som førte til utfallet i 1814. Og Norge hadde liten påvirkningskraft på stormaktenes bestemmelser. I 1905 derimot har Norge fått et mer utviklet demokrati. Vi står igjen sterkt i forhold til handel og økonomi, og vi har klart å bygge opp et militær og forsvar slik at vi kan sette et militærmakt bak de kravene vi som nasjon kommer med. Norge de står altså langt sterkere, både politisk, økonomisk og kulturelt, enn det vi gjorde i 1814. Likevel så må vi tenke på at forholdet i 1905 de er ganske annerledes enn hva de var i 1814. I 1814 så var det Kiel-traktaten og stormaktene som bestemte, mens i 1905 så var det en løst sammensatt union med få felles institusjoner og med en konge som måtte ta hensyn til den demokratiske utviklingen i både Sverige og Norge. Ja, Norge har mer påvirkningskraft, men det er også en lettere motstander. Selv i 1905 så hadde nok Norge hatt ganske store problemer med å gå imot stormaktene. Ja, det var det jeg hadde. Her er mine kilder. Takk for meg!